kjøpt meg ny parfyme. Denne her. Det er min favorittparfyme fra Dior, som heter Blooming Bouquet. Som jeg bare elsker. Den er så god. Den lukter sinnssykt godt. Og den flaska her, som er 100 ml. Er det vel? Ja. Koster søren meg 12 millioner, så det er helt sjukt. Men jeg kjøpte den fordi da har jeg en god stund. I stedet for å kjøpe den lille, som koster 800 og et eller annet. Så da slo jeg til å kjøpe den her. Fordi jeg var så heldig å få gavekort av jobben. Så da brukte jeg de pengene på det her. Som en sånn liten førjulsgave til meg selv. Så det synes jeg fortjente. Så ja. Men forresten, god morgen alle sammen. Og velkommen til en ny vlogg på min kanal. Og så håper jeg det går bra med alle sammen. Jeg skal i dag reise til Gardermoen og hente søsteren min som kommer fra Bergen. Og vi skal feire bursdagen til min far som fylte 64 i går. Herregud, tida flyr, må jeg helt ærlig si. Og hun kommer en særen hit i dag for å feire bursdagen til faren min. Hun skulle egentlig være her flere dager, men på grunn av at hun fikk seg ny jobb, så ble det litt annerledes. Og sånn er det bare. Så da får vi bare ta den tida som er, og bruke den mest mulig og kose oss. Så ja. Og så har jeg akkurat dusjet, som dere ser. Tok meg en kjapp dusjholdtakse. Fordi det trengte jeg. Og nå har jeg tatt på meg litt sånn hverdagslig kjole, eller sånn. Jeg vet ikke hva du kaller det for noe, egentlig. Men i alle fall, nå er jeg klar for dagen. Og skal bare pakke resten av sakene mine. Og så kanskje prøve å få meg noe frokost, hvis jeg får til det. Jeg har litt sånn mer småmenssmerter, så kjenner jeg at det er ikke alltid matlysten er på topp da. Så kanskje jeg tar med meg noe et eller annet spiselig på vei, vi får se. Ellers så, ja, så er vel det dagens plan i dag. Så da er jeg klar for å reise snart. Pappa kom jo kort over 11. Og nå må jeg bare sjekke at jeg husker på alt på listen min. Den står her. For jeg lager alltid sånne liste på telefonen min på ting jeg må huske på å ta med. Så da har jeg tatt med det meste her nå, ser jeg. Unntatt munnen min, ser jeg. Så det må jeg ta med. Det er viktig nå. Nå driver jeg og lager meg litt kaffe, og så tenkte jeg å komme med en liten serieanbefaling. For dere som kanskje har sett Spøkelsesjegerne i Norge, og synes kanskje det er forleit, og liker sånne ting, og synes det er litt sånn spennende og sånn, så anbefaler jeg virkelig å ta en titt på den svenske versjonen av det her. Fordi det er bare, altså Norges versjon er bare barnemat i forhold til den svenske versjonen. Altså, oi. Denne her er den svenske versjonen. Det er to personer her som heter Jocke og Jonna. Da hun, Jocke, er vel han med grå hettegenser, og hun andre er vel med blondt hår. Det er Jonna, ja det er logisk. Og det er seriøst den beste spøkelsesserien jeg har sett, eller altså det er 10 ganger mye bedre enn den norske sin, sorry om å måtte si det, men det skjer altså så mye mer, og de reiser utenlands, så nå har jeg sett første sesongen, altså nå har de vært rundt omkring i forskjellige plasser i Europa, og besøkt de mest hjemsøkte plassene, og jeg kan si med hånda på hjertet at det skjer masse, altså. Både med kamerateamet, med dem, fysisk, og alt. Det er bare helt, jeg får helt frysninger, altså. Så
så jeg anbefaler virkelig å ta en titt på den her. Den ligger ute på Discovery Plus hvis dere har det, og hvis ikke så kanskje det går noen ganger på TV Norge, jeg vet ikke hvor ofte. Men hvis dere har Discovery Plus abonnement, så anbefaler jeg dere å ta en titt på den her. Fordi det er bare noe helt annet enn den norske versjonen. Fordi jeg føler at den norske versjonen er liksom, altså hun Victoria Skau, ja hun er jo flink i som programleder, det er hun jo, men hun er litt styrete og overdramatiserer litt, holdt jeg på å si, eller hva skal jeg si? Jeg vet ikke hvordan jeg skal formulere meg, men hun er litt styrete, det må jeg ærlig si. Så jeg anbefaler dere virkelig å se på den her. Den er bare noe for seg selv, og det skjer mye mer, og de utforsker andre steder enn bare Sverige, liksom. Så jeg har blitt helt spøkelsesfrik i det siste, så det har vært synssykt kult å bare besøke det sånn. Et hjemsøkt sted, og bare sjekke hvordan det skjer noe eller ikke, for jeg personlig har jo aldri opplevd sånne ting, så jeg blir jo litt sånn usikker. Og jeg må jo si at Jonna, som er med i den serien, han har også Jukke, han er jo superskeptisker, og han går jo rundt og prøver å bevise at det her ikke finnes. Men det er faktisk noen hendelser i den serien han ikke kan forklare hvorfor det skjer. Så jeg mener, sjekk den serien ut, den er bare helt konge, altså. Så, ja. Men nå koker vannet mitt her, så da får jeg bare lage meg litt kaffe da. Da er jeg klar for å reise. Så da snakkes vi litt sånn senere, tenker jeg. Kommer hvertfall til å blogge sånn på turen dit. Men om det blir noe prating, det vet jeg ikke, men vi får se. There's a bright star shining tonight. I have never seen before. It makes the snow. Da er det en liten stund senere, og nå skal jeg og søstre meg ut og hente noe mat. Så som vi skal kose oss med i kveld, så det blir bra. Spøkelsesjakten. Jeg har jo fått helt dylla på det. Første episode av sesong 2 som jeg er på nå, varte jo 2 timer, så det ble veldig heftig og intenst. Så satt og så på det i går. Så sånn er det. Jeg, i hvert fall, som jeg sa i går, det er 10 millioner ganger mye bedre enn den norske versjonen, så ja. Men samme det. Nå tenkte jeg å ordne meg, og så skal jeg bli med søstra mi på en kjøretur, for hun skal levere noen julegaver. Og så skal jeg vel rett hjem etter det, og så skal hun også hjem, for hun er bare på sånn snarvisitt.
Fordi egentlig denne helgen her så var planen at vi skulle til Oslo og se Mamma Mia, og så bo på hotell og sove der, men slik ble det ikke på grunn av koronarestriksjonene. Så da ble vi hjemme istedenfor, så ja, så det er derfor vi er her da. Så ja, nå skal jeg sminke meg, og så tenker jeg vi snakkes sånn etterpå. If you go cruising downtown, it's a curtain of light. And the tree at the Staples Center is the prettiest sight. Now who said Christmas must be white? I don't think Bing Crosby got that right. Turen hjem, men aller først så skal vi levere noe kort, og så skal søsteren min kjøre med meg. Så, ja. Vi strever med å få til lader. Hør du holdt deg på å si? Jeg tror hun fikk det til nå. Da er jeg hjemme igjen i leiligheten min, og har hatt en veldig, veldig fin helg. Det går jo synssykt fort. Tida flyr jo som bare det. Men søsteren min skulle hjem nå, tilbake til Bergen, så da var det like greit å reise hjem til seg selv igjen. Og så, ja, så tror jeg bare vi sier tusen takk for å følge denne vloggen her. Håper dere har lyst til å gi denne en tommel opp. Og ikke minst abonner på kanalen min, hvis ikke du har gjort det. Og så håper vi ses i neste vlogg. Og så ønsker jeg alle en riktig god jul. Og kos dere masse.